De som jobber i industrien som eksporterer til utlandet, setter rammen for lønnsoppgjøret. Her spør de seg, hvor mye kan Norge tåle at lønna til eksportindustrien endres uten at det går ut over konkurransedyktigheten vår? Dette kaller vi frontfagramma. Så er det vår tur. Nå skal vi forhandle med arbeidsgiverorganisasjonene for å bli enige om de sentrale tilleggene. Men først må vi vite om det er lønnsvekst fra i fjor som regnes med i årets lønnsvekst. Dette kalles overheng og kan forklares på følgende måte. Si at du får beskjed om at lønna di heves med 1% i året. Første gang du ser det her på lønnsslippen er i mai. Men siden du da allerede har hatt 4 måneder uten denne lønnsøkningen, blir månedslønna di hevet med 1,5% for å kompensere for det her. Denne siste halve prosenten tar du med som lønnsvekst inn i neste år. Ok, nå har vi oversikt. Da kan vi forhandle om de sentrale tilleggene. Det vi må bli enige om er hvor stort skal det sentrale tillegget være, og hvor sterke føringer skal frontfagsramma ha for våres bransje. Så langt ser det greit ut, men det gjenstår én ting. Nå kommer glidninga. Glidning er all lønnsvekst som skjer i bedriftene, både den som skjer i forbindelse med de årlige lokale forhandlingene og annen lønnsvekst som skjer gjennom året. Bedriftene vil gjerne ha det meste av lønnsveksten som glidning på bekostning av sentrale tillegg, mens vi mener at en større del til glidning må innebære at den totale rammen må økes. Til slutt blir vi enige om det sentrale tillegget, hva vi mener glidninga bør være, og dermed også ramma for våre sentrale forhandlinger. Nå er det bedriften sin tur. For det er her det meste av lønnsveksten i vår bransje skjer. Våre tillitsvalgte forhandler med ledelsen. Bedrifter kan velge å legge seg på, over eller under ramma de sentrale partene blir enige om. Det kommer an på fjorårets resultater og lønnsnivå. I denne bedriften blir vi enige om at lønnsveksten skal være 4%. Så da er det på plass. Alle får 4% lønnsøkning og snipp, snapp, snute. Neida, det hadde vært for enkelt. Bedriftene velger selv hvordan de fordeler pengene de har satt av til lønnsøkning etter noen fastsatte kriterier. Noen ansatte vil få mer, noen vil få mindre. Hilde har prestert godt i fjor og har imponert ledelsen med hvor flink hun er. Så Hilde får mer. Stig har ikke nådd målene for fjoråret, så bedriften velger å gi han mindre enn det Hilde fikk. Og utover året fordeles mer av det bedriften har satt av til årets lønnsjusteringer. Kristin har gjennomført et deltidsstudium og får et lønnstillegg. Aksel pensjonerer seg. Bedriften ansetter Jabril. Han er sivilingeniør og får mer komplekse arbeidsoppgaver enn det Aksel hadde, og får derfor høyere lønn. Det øker også bedriftens lønnsutgifter. Som den største fagforeningen i finans, jobber vi hele tiden for deg og din lønnsutvikling. Våres innflytelse får vi gjennom å være mange. Takk for at du er medlem i Finansforbundet.